Dette her er vanlig edelgran. Den vokser, den er ikke norsk, men den vokser i mange områder i Norge. Og den har den tradisjonelle edelgrana som kom fra Tyskland, de som begynte med juletre i vårt område. Så når juletremoten oppstod i Tyskland, kom til Oslo via København, så var det edelgranen som var juletreet. Men det er ikke vanlig å se vanlig edelgran som juletre i dag, for den har denne veldig glissende veksten. De har lite nåler og ikke nåler på oversiden av grenene, samt at det er veldig langt mellom kransene. Så det er ikke så populært lenger, men det er altså opprinnelsen til juletreet.